Jeg befant meg ute en aften. Jeg hadde igjen sittet på en av kirkegården og skrevet på en artikkel. Jeg var sulten. Meget sulten. Nå var det to, nesten tre døgn siden jeg hadde spist noe, og jeg følte meg matt. Litt anstrengt av å føre blyanten. Jeg hadde en halv pennekniv og et nøkkelknippe i lommen, men ikke et øre. Men det falt meg i øyeblikket ikke inn en trist tanke. Jeg glemte min nød og følte meg beroliget ved syn av havnen som lå fredelig og skjønn i halvmørket. En politikonstabel patrullerte et stykke borte. Ellers ses ikke et menneske. Og hele havnen ligger tyst. Jeg teller igjen mine penger. En halv pennekniv. Et nøkkelknippe. Ikke et øre. Plutselig griper jeg ned i min andre lomme og trekker manuskriptet opp. Det var en mekanisk akt. En ubevisst nervetrekning. Jeg utsøker meg et hvitt, ubeskrevet blad, og Gud vet hvor jeg fikk ideen fra, men jeg laget et kremmerhus. Lukket det varlig så det så fullt ut. Og kastet det langt bortover brostenene. Av vinden føltes det enda litt lenger. Og så ble det liggende. Nå hadde sulten begynt å angripe meg. Jeg satt og så på dette hvite kremmerhus som liksom svulmet av blanke sølvpenger og hisset meg selv til å tro at det virkelig inneholdt noe. Ganske høyt satt jeg og lokket meg til å gjette summen. For hvis jeg rettet riktig var den min. Jeg forestilte meg de små nydelige tiøringer i bunnen og de fete, riflete kroner ovenpå. Et helt kremmerhus fullt av penger. Så hører jeg konstabelen hoste. Jeg reiser meg opp fra benken og hoster og gjentar det tre ganger for at han skal høre det. Hvor vil han ikke kaste seg over det kremmerhuset når han kom? Jeg satt og gledet meg over dette puss, gnidde meg henrykt i hendene og bandte storslagen til hytt og vær. Om ikke han skulle få en lang nese, den hunden. Jeg var blitt drukken av sult. Min hunger hadde beruset meg. Et par minutter etter kommer konstabelen, knappene med sine jernhæler i brostenene, speidende til alle sider. Han gir seg god tid. Han har hele natten for seg. Han ser ikke kremmerhuset. Ikke før han er ganske nær. Da stanser han, betrakter det. Det ser så hvitt og verdifullt ut der det ligger. Det er kanskje en liten sum, hva? En liten sum sølvpenger. Han tar det opp. Og han åpner det varsomt med sine store hender og kikker inn. Jeg lo. Lo. Og banket meg i kneet, lo som en rasende mann. Og ikke en lyd kom meg fra strupen. Min latter var tyst og hektisk, hadde en gråts inderlighet. Så klapper det i brostenen og konstabelen gjør et slag bortover bryggen. Jeg satt der med tårer i øynene og hikstet efter ånde, helt fra meg selv av febersk lystighet. Jeg hadde ingen smerte. Min sult hadde stumpet den av. I dens sted følte jeg meg behagelig tom. Uberørt av allting. Og glad over å være usett av alle. Ikke en lyd forstyrret meg. Det milde mørket hadde skjult all verden for mine øyne og begravet meg i idel ro. Bare stillhetens øde lyddulm tier meg monotont i ørene. Og de dunkle uhyrer der ute, de ville suge meg til seg når natten kom, og de ville bringe meg langt over hav og gjennom fremmede land hvor ikke mennesker bor, og de ville bringe meg til prinsesse Ilayali. Til hennes slott
Der en uanet herlighet ventet meg, større enn noe menneskers er, og hun selv ville sitte i en strålende sal hvor alt er av ametyst, i en trone av gule roser, og rekke hånden ut mot meg når jeg stiger inn, hilse og rope velkommen når jeg nærmer meg og kneler. Velkommen, ridder, til meg og mitt land. Jeg har ventet deg i 20 somre, og kallet deg i alle lyse netter. Og når du sørget, har jeg grått her inne. Og når du sov, har jeg åndet deg deilige drømmer inn. Og den skjønne tar min hånd og følger meg, leder meg fram gjennom lange ganger hvor store menneskeskarer roper hurra! Gjennom lyse haver hvor 300 unge piker leker og ler. Inn i en annen sal hvor alt er av lysende smaragd. Solen skinner her inne. Gallerier og ganger går hendragende kor av musikk. Strømmer av duft slår meg i møte. Jeg holder hennes hånd i min, og jeg føler i mitt blod forhekselsens ville deilighet fare. Jeg legger min arm om henne, og hun hvisker, ikke her, kom lenger ennå. Og vi stiger inn i den røde sal hvor alt er rubin, en frådende herlighet hvor jeg synker om. Da føler jeg hennes armer om meg. Hun ånder i mitt ansikt, hvisker, velkommen, elskede. Kyss meg.